with clear skin smiles, who married young and then retired. Diva og Ninja, helt herlig. Morten, hvordan synes du de løste oppgaven? Det en sang som krever høy grad av sensitivitet. Det veldig mye dynamikk å hente her, og den krever også mye rytmisk forståelse. Det låt veldig fint for meg. Det låt veldig fint for meg også. Jeg så på deg, Lena, at du koste deg du også. Ja, det gjorde jeg. Det var skikkelig fint. Dere gjorde den låta som den trengte å gjøre, så det synes jeg var veldig, veldig behagelig å høre på. Når det handler om å nummer én gjøre en duett til en duett, og ikke til en battle, så er det få jeg mener har gjort det bedre enn dere. Jeg synes det var veldig bra. Men ok da, Morten. Det jo ditt valg, da. Dere har begge evnen til å skinne når dere gjør det. Du gjør det veldig naturlig, Ninja, når du går opp. Du, Dina, du er mye mer umiddelbar med din natur. Du holder ikke igjen hvis du ikke velger det, liksom, på en måte. Ok, Morten. Hvem tar du med deg videre til Knockout? Nei, jeg ville veldig gjerne ønsket å jobbe videre med dere begge. Men nå velger jeg Dina. Dina med videre til Knockout. Vi ses. Og det betyr at Ninja nå kan steles. Har du lyst til å si noe til han? Ja, du, tusen hjertelig takk for alt du har delt i nå. Det har vært kjempebra. Jeg har lært veldig mye. Tusen hjertelig.
Nidia, det har vært en stor glede å ha deg med her. En fantastisk opptreden her i kveld. Lykke til videre. Gi henne en stor applaus. Nidia!